Ok, det vi har snakket om til nå, det er at IT endrer verden. Og det eksempelet vi tok, det var bibliotekene. Og bibliotekene er interessant, for de har vært her i 3000 år, helt frem til i dag, og om et antall år så er de ikke lenge. Hvorfor ikke den formen som de er i dag? Ja? Har du mikrofonen på den? Nei, men han sa det skulle være mulig for det kameraet å høre meg. Så bergenserne slipper mikrofonen. Men takk for at du nevnte det, så du er deg også. Så vi har snakket om bibliotekene som et sånt godt eksempel. Og det vi har sett på, det er at datamaskinen kan gjøre alt så sant dataene er symbolske. Så symbolsk. Det er riktig. Og hva er symbolsk? Jo, tall selvfølgelig, tegn, musikk kan vi kode til en symbolsk form, video kan vi kode til en symbolsk form, alt det kan datamaskinen arbeide med. Fordi at datamaskinen er en generell så datamaskinen har en enorm innvirkning på samfunnet på 1800-tallet. Men det var en spesialisert teknologi. Men det fordelen med den datamaskinen er at det er en generell teknologi vi kan bruke på veldig mange forskjellige områder. Hvis vi ser på teknologien fra 1943, Benchley Park, England, første datamaskinen i verden. Amerikanerne begynner å snakke om sin ENIAC fra 1937, og den første, men ikke sant. Problemet var at engelskmenn holdt det så hemmelig, så de fikk ikke æren helt frem til nylig, før det her ble offentlig. Så de hadde en datamaskin som de brukte til å knekke tyske hemmelige koder. Og de var så gode at de klarte å knekke alle tyske kodene. De bestod av radioer, magnetkjerner, de hadde små runde magneter som de klarte å sette i en posisjon for 0 og en annen posisjon for 1. Altså kunne de lage 0 og 1. De hadde magnetbånd, teip altså, som de brukte for å kode data, papirbånd, der det var lagt koder på tvers på papirbåndet, altså båndet så sånn ut. Funnet man hull, skulle man lage koder på den måten. En byte, der stripet på papirbånd. Så mekaniske puncher og mekaniske leser. Hullkort har vi hørt om, skrivmaskinsterminaler. Veldig kostbare maskiner, veldig dyrt vedlikehold. I 1970 kom de minimaskiner med transistorer, som erstattet disse her radiorørene. Mye mer pålitelige, billigere. Fortsatt var datamaskinen dyre, sant? I dagens penger 10-20 millioner kroner, og mer enn det. 1975, første PC, og da brukte man en ny teknologi, LSI, Large Scale Integration. Man puttet mange transistorer inn på samme brikke, og det her ble mye billig. Vi fikk etter hvert skjermterminaler, altså TV-terminaler. Og de første, de var da delt opp i 20 linjer, 80 tegn per linje. Fast format. Ingen grafikk, selvfølgelig. Og så, etter hvert, nå fikk vi muligheten for litt lavere pris, lavere vekt, og mindre energiforbruk. 1979, Xerox Park oppe i Palo Alto, forskningssenter for Xerox, laget verdens første grafiske arbeidsstasjon, altså slik vi egentlig ser dataskjermene våre i dag. 1995 kom vi med Very Large Scale Integration, masse flere komponenter på en eneste brikke, og da ble det her mye, mye billigere. Fikk da laptop og lesebrett ca. 2005. Dette har medført dramatikk på veldig mange plan, pris. Min første PC, 1975, kostet 200 000 kroner den gangen, 1 million i dagens penger.
Vi skal senere i dag snakke om et program der vi konverterer 1975-penger til 2013-penger. Så vi får et langt bedre PC enn det her. Langt, langt bedre. Det var jo veldig enkel til noen få tusen. Den gangen hadde vi en prosessor fra Intel, 8080, 32K-hjørtlager, 32.000 byte i hjørtlageren. Ikke mye å snytte av. Og ikke særlig mye mer på disketter. Vi klarte å lage store applikasjoner, men vi måtte hele tiden tenke på ressursbruk. Fra en stor datamaskin, svær maskin i svært rom en gang i tiden, med egne operatører, til en PC vi kan holde i hånden og operere selv. Og maskiner er bare store organisasjoner til maskiner overalt. Og kobling, og maskiner som sto helt for seg selv, til maskiner som er på nettet. Brukere, fra eksperter i hvite frakker, til hvem som helst. Gordon Moore, han var en av de to som laget under Intel borte i California, som laget da datamaskiner, prosessorer og så videre, sa i 1975 at vi kunne fordoble antall komponenter på en brikke hver 18. måned. Men det her var 40 år siden, mer enn 40 år siden, og det stemmer fortsatt i dag. 1975 skulle stå. La til at meg og rette, for det er så vanskelig å finne sånne trykkfeller som har nedsatt det på en måte. Og vi kan se effekten når vi skal ha sånn sånn. Som har USB-brikker til salgs, og de koster det samme, ca. 200 kroner. Men hvert år, så, eller hvert andre år, så dobles kapasiteten. Og jeg hører at dette har ført til at datautstyr er blitt billig. Og det er mange antydninger på at man måtte utviklingen til å stoppe opp, blant annet at ledningene ble så små på de her brikkene, og stråling fra rommet kunne påvirke signalene. Men det vi også har gjort, vi har ofte innført viss parallellitet. Så når nå får fire prosessorer på en datamaskin, altså fire forskjellige enheter der du hadde før alltid hadde én, så det er litt for at det er lettere og billigere å lage fire enn å lage én som er viss mer kraftig. Så vi kan alltid øke parallellitet. Ja. Nye muligheter selvfølgelig. Vi får en vanlig PC, bærbarmaskine, laptop. Vi får datamaskine, lesebrett og mobiltelefoner, også i masse andre typer utstyr. Der har vi kamera. Det kamera har jo en datamaskin inni seg. Kraftige maskiner. Enklere systemutvikling. Når vi lager et program bare i gamle dager, måtte vi hele tiden tenke på at vi har veldig liten plass. Alt måtte kodes for å spare plass. Og du måtte tenke på hvordan skal du organisere datalagret når det stort sett ligger på disketter. Men i dag, så kan du egentlig, for de aller fleste applikasjoner, sånn som vi lager det kurset her, eller som er lager for industrien, så er kapasitet aldri et problem. Går det litt sent, men det er en del avanserte jobber som vi gjør, så går det sent. Hva sier jeg til de? Det er to muligheter. Om vi betaler meg 200 000 kroner for å lage kjappere program, eller så kan vi gå bort i butikken og kjøpe en kjappere PC. Men det siste er mye, mye billigere. For 10 000 kroner i dag så får du en kjapp PC. Den går dobbelt så fort som etter 5 000. Så det er ikke verdt å bruke ressurser for å lage effektive program. Vi kan lage lite effektive program, og brukeren vil ikke merke forskjell. Ta for eksempel en oppgave som kommer tilbake til kurset her i dette kurset her, i programmeringskurset, men mange av dere kan ta det opp. Det er altså, du har en liste av tall, og så skal du vite det største tallet. Og det du kan gjøre, det er å huske det største tallet i en variabel. Men det er mye enklere bare å gå gjennom tallmengden og finne det hver gang du trenger det. Det er mye billigere, og mye sikrere. For hvis noen legger på et nytt største tall, så slipper du å si, åh, husk at jeg må endre det tallet der. Kan du bare gå igjen på nytt igjen? Så du bruker mer ressurser, men du har robuste programmer. For nye anvendelser som spill, så krever det ganske mye datakraft. Brute force-algoritmer.
Da pøser vi gjennom alle muligheter for å finne den beste. Det bruker de når de skal programmere sjakk. Vi kommer tilbake til det. Men vi bruker det også i masse industriprosesser. Greiene gjennom alle mulighetene. Når vi er ferdige, finner du den beste muligheten. Og det er et dumme program som bare regner på alt mulig. Vi skal komme masse eksempler til det. Litt i etterkurs og litt i andre kurs. Og mer nøyaktige beregninger, slik at de kan lage litt mer pålitelige værvarsler. Fortsatt ikke pålitelig, men i hvert fall litt mer pålitelig. Store datalager. Søkemotorer. Er det mulig? Og det er imponerende at Google kan søke gjennom så store datamengder når vi gjør et Google-søk på så kort tid. Men de har noen enorme datasentre. De bygger sine egne maskiner. Helt enkle maskiner som har en ganske liten disk. En ganske enkel prosessor. Men de har millioner av dem. For de finner ut at det er bedre å ha mye billig enn noe få avansert. Så det fordeler ut på mange maskiner, det er en oppgave vi gjør, og det er veldig robust. Hvis en av Googles maskiner går i dass, så er ingen som kommer og reparerer den. Den blir bare notert som virker ikke. Så en annen maskin gjør jo. Og all data er lagt ut på mange maskiner, så det er ingen kritisk at en disk ryker. Du bare vet at du kan ikke bruke den maskinen. Datamining. Vi kan lete i dataene for å finne sammenhenger. Så vi ser der hvilken kunde kjøper de produktene vi tjener mest penger på, og så videre. Så det er et nytt felt. Og så big data, det er også et nytt felt. Det er også enorme datamengder du kan bruke til noe nytt. Vi skal komme tilbake til det med et eksempel som jeg hørte nylig, at Amazon gjør en nettside. Og så lurer de på en eller annen designer som mener at røde elementer selger bedre enn grønne. Men først kunne de ha en lang diskusjon om det, hvilken farger vi bruker nettsiden. Så endrer de bare fargen, og så venter de en halvtime. Nei, du har ikke rett. Vi selger akkurat like mye denne halvtime som forrige halvtime. De har så store datamengder, det er så mange kunder, at de kan sitte der og tune nettsiden sine, og så ser de får effekt. Så på en måte kan du si at de har data om hva det var før, så endrer de, fordi data om hva det er nå, så har de konklusjon. Kanskje at rød og grønne betyr ingenting, kanskje farger det var på nett. Toyota gjør litt av det samme på en annen måte. De har timet alle operasjoner. Skru inn en set i en bil, skru inn der, den og den, og så er det en mekaniker som sier, det mener det går fortere hvis vi gjør sånn. Men i og med at de har timet alle operasjoner, så kan de begynne å legge om, så kan de time på nytt igjen. Nei, det gir ikke bort det. Så det, når du har data om hva du gjør i dag, og gjør en endring, så får du data om etter endringen, så kan du foreta en konklusjon. Du slipper gjette. Så datamining, store datamengder, viktig. Nøyaktig beskrivelse av virksomheten din, viktig. Og selvfølgelig, når vi har datamaskiner på nett, får vi sånne BTC, Business til Consumer, betyr altså at det er en organisasjon i en ende, og så vi i en annen ende. Det kan være SAS, det kan være Scania-banken, det kan være hva som helst, og her sitter vi. Det er en BTC-løsning, det skal snakke mye om. Får du internett på angst, billettbestilling, online shopping, det er det her som muliggjør det. Web selvfølgelig, krever ut maskiner på nett, søkemotorer, og så videre, fildeling, streaming, sosialnett, alt det her. Det er selvfølgelig ting vi har fått, fordi vi har datamaskiner alle sammen, og de er på et felles nett. Enten via trådkobling, eller via mobilnett. Ok, litt grann om det her. Inn i det innerste datamaskinen. Alle datamaskiner arbeider med i det binære talsystemet. De mennesker arbeider i titalsystemet, da vi 10 symboler, 0 til 9. Binære talsystemet, 2 symboler, 0 til 1. Altså, hvis vi... Hvis vi skriver 10 i titalsystemet, hva betyr det? Jo, det betyr
1 opphøyd i 10. Nei. 10 opphøyd i 1. Pluss 0. 100. Det er 10 i 2. Pluss 0 ganger 10 i 1. Pluss 0 ganger 1. Altså 1 ganger 10 i 1. Pluss 0 ganger 1. Her 1 ganger 10 i 2. Pluss 0 ganger 0 i 10. Og 0 i 1. I totalsystemet så er 10, hva blir det? Jo, uten noe, det er ikke vanskelig, veldig enkelt. Her sa jeg det var 1, 10 i 1. Ok, 1, 2 i 1. Pluss 0. Så det der er lik 2 i titalssystemet. 100 i totalssystemet, det må være 1 ganger 2 i 2, pluss 0 ganger 2 i 1, pluss 0, og det er 4. Så enkelt er det. Men vi ser en ting. 4 i titalssystemet skrives med ett symbol, 4 i totalssystemet. 3 siffer. 1 siffer. Så, når vi skriver totalstemmer, så tar det litt mer plass. Vi får flere siffer. Vi kunne gjerne bestemt oss for å regne totalstemmer i stedet for å regne titalssystemet. Vi ville at færre symboler var 0 og 1, men tallet ville blitt mye lengre. Ok, hvorfor bruker datamaskinen totalsystemet? Jo, fordi at det bare snakker om å representere to forskjellige siffer, 0 og 1. Og det gjør de med to forskjellige spenningsnivåer. Ofte 0 volt og 5 volt, eller 0 volt og 3 volt. Så det er bare to forskjellige elektriske tilstander du skal representere. Det er skitenkelt. Hvis du bruker titalsystemet, måtte du ha 10 forskjellige elektriske tilstander. Da krever det mye mer avansert elektronikk. Mykje dyrere å lage. Og så kan noen si, ja, men vi har færre siffer. Ja, men det betyr ingenting. Fordi at når du bruker disse VLSI-kretsene, det er large scale integration. Så det å lage mange, det er nesten gratis. Altså, det som står her, at det er mange siffer, de blir blaffen i, for det koster ingenting. Det er mye lettere å lage en million av en enkel elektrisk krets, enn å lage en av en kompleks elektrisk krets. Og det der går igjen i mange sammenhenger i databehandling, at mange er nesten gratis. Har du et program for å styre en bokhandel, så kan du bruke det samme programmet til å styre 10.000 bokhandler. Ok, det er mulig du må gjøre, de forteller hva slags bokhandel det er, det er mulig du må ha litt mer ressurser, men det er det samme programmet. Så i datamaskinsammenheng så er mange nesten alltid gratis. Men selvfølgelig i virkelig sammenheng, så er mange en kostnad. Skal du ha 10 brød, så koster det 10 ganger så mye som 1 brød. Da skal du administrere en brødbutikk, så kan du ikke administrere 10.000. Ok, nå kan vi lage 0 og 1. Binære tall. Men det begrenser vi bruken av datamaskinen hvis vi bare kunne lage tall. Men hvordan fikser vi det sånn at vi skal lage tekst til vi koder? I datamaskinen så er alle bokstaver, så det ligger ikke en A inne i datamaskinen. Det ligger en kode for A. Så hvis vi koder tekst til tall, så kan vi ha en datamaskin som også jobber med tekst. Veldig enkelt. Den første tabellen heter ASCII, American Standard Committee, et eller annet. Og her for eksempel en stor A65 med 19 A97, divisjonstegn 47, punktum og komma hele greien. Alle tegnene har sin kode. Siden har vi utviklet den, der første var på 255 tegn, 8 biter. Men det er egentlig 128, for de brukte den til 8 biter til noe annet. 7 binære tegn, det var den gangen vi sparte plass, men i dag så har vi 16 biter til å representere tegn på, så vi kan representere alle tegn. Også er, ø, å og andre særinger. Så det vi gjør, vi koder, og plutselig med koding, når bokstavene blir tatt, så kan vi håndtere bokstaven.
Så det er bare to steder at datamaskinen opererer med bokstaver. Det ene er, vi trykker en bokstav på tastaturet. At det står en A på tastaturet. Trykker jeg en A, så går den koden 97 til datamaskinen. Og så omvendt, når datamaskinen skal tegne ut en kode, 97 bokstav på skjermen, så må den vite hvordan den skal tegnes. Så akkurat i uttegningen på skjermen, skjermen får kode 97, og så vet skjermen, aha, det her er en A, og A-en ser sånn ut, og så tegner man på skjermen. Ofte ferdig vittne, rastrering for den bokstaven, så den ligger der fra før. De mest vanlige bokstavene, de er ferdig rastrert. Men, jeg kan også lage en svær A på datamaskinen. Sånn, hvis dere... Det er en A, og siden den er 12 kompetans, eller kalibri, både jeg kan bruke. Nei, shit. De mest vanlige fonttypene er ferdig laget, men vi kan skalere opp. I ubegrenset størrelse her. Og ser du bokstavene fortsatt pen og pyntelig? Det er fordi at denne bokstavene er laget matematisk. Som en splankurve, de har punkt der, der og der. Så hele kurven på bokstavene er laget, og derfor kan de skalere opp. Og så blir den rastrert på skjermen. Så skjermen vet hvordan den skal tegne ut bokstaver gitt en liten størrelse. Så nå har vi bokstaven, inni datamaskinen så ligger det altså kode 97, hvis det var det det var. Ok. Nå kan vi lage tal og tekst. Kan vi lage bilder? Ja, de rastreres eller kodes på tilsvarende måte. Hver piksel i bildet, hvert eneste punkt i bildet, vil bli representert med 3 byte. En som snakker, forteller hvor mye rødt du skal ha. En som sier hvor mye grønt du skal ha. En som sier hvor mye blått du skal ha. Det er sånn RGB-fargkode. Masse andre fargkoder, men det er nei. Så 3 sånne byte, 3 8 biters tegn for å representere en piksel. Og så er det bare snakk om å ha en million av de, så har du et 1000 ganger 1000 biter. Eller 100 millioner hvis du lar det oppløsning. Eller større biter. Ok, nå kan vi lage tall, tekst, bilder og video. Det er selvfølgelig bare en sekvens av mange bilder, så det fikser vi fin. Det er sånn at vi trenger litt hastighet for å montere video, men det har laget datamaskinen. Musikk. Vel, tilsvarende lyd, analogt, konverteres til digitalt, kan vi lage de filer. Har vi et problem, hva skal vi dytte lyd inn i datamaskinen? Da jeg kan selvfølgelig sitte og taste koder, men det er mye bedre å bruke mikrofon. Så vi snakker inn i mikrofon. Lyden blir da omgjort fra analog, lydbølger, til digital, laget i datamaskinen. Ok, ut! Kan nytte til musikk og se sånne strømmer og nuller og ener som er fryktelig bra musikk det her. Men det er veldig få som kan det, og så gjør vi det motsatte prosessen. Vi tar de kodene, vi styrer en høyttaler, og så får vi lyd ut i ord. Så datamaskinen arbeider med disse totallene, og siden totallene er upraktisk for oss mennesker, etter totalsystemet, og sitter vi mennesker her, så må vi få en eller annen form for konvertering. Og det er fra tastatur til koder, til input. Det er fra koder til bilder, til output. Det er fra tilsvarende på video, lyd. Og roboter. Roboter er ikke noe mystisk noe, det er omtrent like avansert som et tastatur. Også for at tastatur er inn enhet, mens en robot er uten enhet. De styrer en enhet ut. Det er så veldig avansert ut å flytte på svære maskiner,
Men det er samme prinsipp som å printe. Ikke noe mer avansert enn. Programmering. Helt på aller nederste nivå programmerer vi sånn. Lad en plass i maskinen med tallet 230. Multiplisere med 300. Og lage nettet. Jeg skal ikke gjøre det alt for komplisert. Lad innholdet av selve cellnummer 230. La oss si at vi har masse celler i maskinen. Hver celle kan inneholde et binært tall. Vi har en maskin som ser sånn ut. Masse sånne celler som kan inneholde binære tall. Og så et eller annet sted ligger nummer 230. Og lenger nede her ligger 300. Og 231 ligger der. Det her er noe som prikk imellom. Så her ligger det tall. La oss si det stod 5. Så 7 her. La det tallet som ligger celle 230. 5 multiplisert med det som ligger 231. 7, nå må jeg heldigvis valgte det tall. Det blir 35. Så står resultatet her. Det er oppskutt av 7 der. Og 5 av 7 er 35, synes jeg det var det. En gang i tiden programmerte vi sånn. Maskinen var forferdelig enkel. Det fantes ikke noe mer avanserte system rundt det hele. Så du programmerte med å gi disse kodene her. De aller første maskinene ble da programmert med settebrytere. Da du satt binærkoden for disse operasjonene. For operasjonene er også kodet. Så du satt inn, og jeg har programmert en gang i maskinen på den måten. Du sitter stille og bryter her, trykker du på en knapp, og så blir det her laget. Setter du nye brytere, trykker på en knapp, så blir det her laget. Men man innså at det var litt tungvint, så fikk du assembler deg, da du kunne programmere på den måten her, men du måtte huske orden på hvor ting du har laget deg. Og de assemblerne oversatte da, veldig enkelt, load, den operasjonen har en kode. Når vi skriver load, så er assembleren oversatte det ordet load til den koden for den. Og da måtte vi ta input, data må låne på hullkort eller på papirkort. Forferdelig tungvint, dyrt å programmere, men du kunne ikke lage store programmer likevel, fordi at du hadde bare så små maskiner. Men sånn var de første maskinerne. Det man fant ut veldig fort, det var at man trenger noe basisprogrammer i bunn. For de maskinene vi kjøper kan bare gjøre helt enkle ting. Derfor så har vi et operativsystem opp på maskinen vår. Og det operativsystemet gjør maskinen mye mer tilgjengelig. Du øker funksjonaliteten. Alle vanligste operasjonene som å lage ting på disk og hente det fra disk og holde orden på det du har oppi lager i maskinen, det tar operativsystemet. På de aller første PC-ene vi hadde, så var ikke operativsystemet. Skulle du skrive ut en setning på skjermen, vel, så var det en rutine for å skrive ut tegn, så måtte du lage den rutinen for å skrive ut setningen på skjermen. Skulle du lese inn data, så var det en rutine som kunne hente neste tegn som trykk på tastaturen. Men for ikke det skulle forsvinne, så måtte lagmutinen tok imot tegnet fra tastatur og lag. Men det var unødvendig, fordi at veldig fort så fikk vi da operativsystem. Og så vi da startet med en veldig dum maskin, som kan nesten ingenting. Vi kan regne fort. Så legger vi på et operativsystem oppe her, for eksempel Windows. Da oppnår vi to ting. Det ene er, det er mye lettere å programmere her, fordi denne maskinen kan jo mye mer. Det andre er at når vi lager programmet oppe her, så ser vi bare Windows 7 eller 8 eller hva det måtte være. Vi ser ikke den maskinen her nede. Så det kan godt hende at det finnes en annen type maskin, kanskje en mye kraftigere maskin. Så legger vi Windows oppe her. Så ovenifra ser de to her helt like ut. Denne kan kanskje gjøre jobben borte her, men de ser ikke ut. Så ved hjelp av operativsystemet så standardiserer vi maskinen. Så en maskin med operativsystem, så er det egentlig ganske likegyldig hvilken maskin som er under, om du kjøpte den fra Dell eller hvor du kjøpte den fra, fordi den kjører Windows 8.
Sånn. Og det er ofte når det står, vi har laget en applikasjon her, dette fantastiske programmet, så spør vi, ja, hva går det på? Nei, du sier jo ikke det. Det går på en Dell. Du sier det går på Windows XP 7, Windows 8, Unix, Linux, Android og så videre. Så vi får en standardisering, og den er også veldig viktig. Kjent operativsystem, det første skikkelig store operativsystemet, Unix 1969, laget av Bell Labs, forskningslab i USA. Først programmert i assembly, sånn load, store, mult som vi snakket om. Senere i C, som er et middels avansert programmeringsspråk. Det var forløperen til Apples operativsystem og til Linux. Så det fikk en enorm innflytelse. VMS kom i 1975, brukt på digital voksmaskiner. De første datamaskinen, nei, de andre datamaskinen vi kjøpte på høyskole i Molde, i 1978 var to sånne vokser, og det var sett på som veldig avanserte maskiner den gang. Og de kjørte VMS, som var et veldig bra operativsystem. VMS er da forløperen til Microsoft NT, som da igjen forløperen til alle Windows operativsystem. Det første Microsoft-operativsystemet, det første operativsystemet på PC, kom i 1981. Det stemmer nok, for når vi begynte med PC i 1975, så var det 6 år da vi ikke hadde operativsystem, da vi måtte lage våre egne bruker. Veldig enkelt. På PC, laget av Microsoft, så kom Windows i 1985. Vi bytte Windows 8 i dag, og Android 2 uttales. Hva sier dere? Android? Ja, det er det som brukes på mobiltelefonen. Det finnes Android, og så finnes det Windows 8 Mobile, mobiltelefon, og så har Apple sitt eget, som de selvfølgelig har. Fordelen, når jeg nå kjøper en mobil med Android, er at fra nå kan jeg holde meg til det operativsystemet. Jeg synes ikke det er veldig spennende å kjøpe en ny mobil. Det går ganske mye tid å sette seg inn i alle detaljene. Ok, men nå gjør jeg det en gang for fremtiden. Nå har jeg en Samsung-telefon, og min neste gang kjøper jeg en Nokia-telefon. Ja, Nokia Windows 8. Men når jeg kjøper en annen telefon, så er det et felt fordi de kjører det samme operativsystemet. Så jeg ser den samme telefonen i bunn når jeg valgte på operativsystemet. Så det er fordel med standardisering. Ok, programmeringsspråk, det her har vi gått bort fra for lenge siden, men jeg nevner det fordi det viser litt om hvordan det ser ut helt innerst i det indre i maskinen, et eller annet sted der som utfører sånne operasjoner. I dag skriver vi for eksempel at, som gjør vi så basic, totale antall enheter ganger pris. Så det er mer menneskelig form å programmere på. Men det her vil bli oversatt eller kompilert, bruker fint ord, til det her. Maskinen får ikke det. Så vi bruker et høynivåspråk, da trenger vi en kompilator, som er et datamaskinprogram, som oversetter det der til det. Ikke så veldig oversett. Og noen språk, som ikke basic, kan også interpretere kode. Så når vi lager et program i VBA, som vi gjør i B151, så når vi er ferdige, så kan vi kjøre programmet. Ingen kompilering, men da er det altså et program som leser hver kodlinje og gjør det som står der. Ulempen er at det går litt senere. Fordelen er at vi kan fikse underveis. Vi kan også kompilere de programmene og lage litt mer effektiv kode, men det gjør jeg ofte ikke. For det er veldig enkelt når jeg lager program for industrien, at de går ørlite senere for det de blir interpretert. Det betyr ingenting, det er ingen som merker det. Men det betyr at jeg lett kan endre ting. De ringer til meg, og så sier de, oi, det er en feil her. Programmet står på 2. Ikke ofte, men det hender. Da går jeg inn på deres maskin, og så fikser jeg, og så kjører vi videre, så alt gjør. Fikser feil der og da. Fortran kom på 50-tallet. Ser sånn ut. Det øverste er kommentarer. Her, read input tape. Det som vi får et magnetbånd eller papirbånd. Og så har vi samme setninger her. Hvis det er mindre enn 0, så hopper du til 777. Der. Hvis det er lik 0, så hopper du til 777. Hvis det er større enn 0, så hopper du til 701. Og ferdig programmering.
fortsatt bruker Fortran, men det er så mange programmer i Fortran, så i stedet for å skrive dem om i et nytt språk, så bruker man de fortsatt. Men den form Fortran du har i dag da, er mye mer avansert. Simula, for lengst glemt programmeringsspråk, men det første objektorienterte språk. Her ser du på objekter som har både data og operasjoner, det er en måte å organisere det på. Blir lite brukt, men forløperen til Smalltalk, som Xerox-laget, som igjen var forløperen til C++, og så indirekt var det påvirket Java. Pascal var et språk vi brukte her på 80-tallet. Veldig enkelt, veldig pedagogisk språk. Her ser vi på et litt mer fornuftige setninger. Så lenge A forskjellig fra B, gjør det her. Hvis A er større enn B, så gjør det her. Hvis ikke, så gjør det. Hopp fra 1 til 10, la I for verdien 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, og så videre. Repeat until, case, hvis I er 0, går du der, 1, 2, 3, så går du her. Ligner veldig mye på Mission Basic, så ligner veldig mye på alle andre programmer. Java kom i 1995, laget av Sun, objektorientert, og der gjorde de en smart ting som jeg også har gjort før. Java kjører på noe som heter Java Virtual Machine. Hva visste med det? Jo, du har tegnet og forteller her. Her har vi en datamaskin. En maskin. Vi har et operativsystem. Opsys. Og så vil vi gjerne kjøre Java på en maskin her. Så ringer vi bort til sønnen og sier, har dere Java for mitt særoperativsystem? Han sier nei. Men vi har noe som heter Virtual, Java Virtual Maskin. Og det er en veldig enkel program som jeg ved hjelp av noen kveldstimer kan få til å gå på mitt operativsystem. Og når jeg får til det, så kan vi legge Java-program oppe her. Alle mulige Java-program. Fordi de interfacer til denne Java-virtual-maskinen, og den går jo på min maskin. Så du definerer en veldig enkel maskin, som dette programmeringsspråket krever, og den legger du på partisystemet, og på den måten kan alle programmere en Java. Så vi er på nett og skal gi noen bankkoder og sånne ting, så kan de starte opp en sånn Java Virtual Machine for oss. Nå går de vekk fra å bruke det her i nettbank, fordi at det har vært sikkerhetshull her. Det er ganske mye programvare her, og de har gjort en del feil, for de skal være så fleksible. Og da er det mulig altså å fikse den Java-maskinen, så den gjør ting den ikke skal gjøre. Så nå legger de opp til et nytt system med BankID, uten bruk av Java. Så det er sikkert veldig lurt. Ok. Så når nå har vi fått Java til å gå på vår maskin, og så tilsvarende vi lager et Java-program, så vet vi at dette kan kjøre på alle maskiner som har JVM. Så vi får til en standardisering over operativsystemet. Veldig lurt. Pascal hadde noe lignende, de hadde noe som heter P-kode. Når de kompilerte programmet i Pascal, så fikk ikke du ut sånn load-store-program. Nei, du fikk ut et program i P-kode. Et veldig enkelt program. Og når vi skulle ikke lage for Java til å gå, så måtte vi lage en sånn P-kode-interpreter, eller P-kode-maskin. Så igjen, du gjorde på noen timer. Og da gikk Pascal på din maskin. Så man tar det komplekse, kompilerer ned til masse enkle instruksjoner, og så har man den noe som kan tolke eller utføre de enkle versene. Så denne lagdelingen den bruker vi i all databehandling. Bygger nedenifra opp, reduserer kompleksiteten. Programmeringsspråk blir veldig mye diskutert av alle IT-folk.
spesielt på universitetet. Masse diskusjoner om hvilke programmeringsspråk som er best. Jeg har forsøkt å si det betyr ingenting. Det er sånn at vi diskuterer hva som er bil som er best. Det er en sånn hobbydiskusjon. For språk er ikke viktig. Jeg sier som de også som skal bli som utviklere, du må ha en verktøykasse av flere mulige teknikker, og så må du bruke den teknikken som passer best. Det finnes ingen snekker som sier, nei, jeg synes hammer er en fornuftig verktøy å bruke. Jeg sier, men ikke det er vanskelig å kappe platen med hammer. Det skal du se, sier han, så legger platen her, og så slår han. Så er han klart å kappe platen med en hammer. Ikke sånn det er sant. Du bruker ett verktøy for å slå en spiker, et annet for å sage av platen. I dag når man driver programvareutvikling, så er det ofte snakk om å sette sammen komponenter, for det finnes veldig mye ferdig ute på nett. Det kan være i moduler som du bare setter inn i programmet ditt, og så lager du litt lim mellom modulene, så har du et stort system. Så programmeringsspråk er ikke så viktig. Det er sånn å si, altså, noen forfatter bruker pen, og noen bruker skrivemaskiner, og noen bruker tekstbehandling. Ok, noen verktøy er mer effektive enn andre. Du kan skrive bøker av kunden. Så vi konkluderer at IT-teknologien er blitt moden. Vi har det vi trenger utstyr for de aller fleste oppgaver. Og det at den nye mobiltelefonen er raskere enn den forrige, eller den nye PC-en er raskere enn den forrige, betyr ofte veldig lite. Det eneste hvis du ser det inne i en sånn spillverden, så kan en raskere maskin bety bedre oppløsning. Men for de aller fleste folk, alle sånne enkle oppgaver som å skifte noen data frem og tilbake, regne ut noen renter og drive noen lån som banken gjør, i liten grad påvirket av raskermaskinen. Vi har det vi trenger operativsystem, utviklingsverktøy, ferdige moduler, og standarder er veldig viktig. Så sånn der Java-virkemaskin, det er en standard for å kjøre Java. Men når du har laget den, så er det veldig enkelt å installere den. Da skal vi se nå, ja, vi tar pause til kvart over, og så får det tyst den her også. Jeg husker å skru av den.